Høljes og Hell, rallycrossens største løp her i Norden, kunne ikke kjørt uten meg. Jeg elsker også å konkurrere i Høljes og Hell. Da. Jeg har konkurrert med Johan Kristoffersen i mange år, som har vunnet VM-titler på rekke og rad. Og nå får jeg mulighet til å møte han med en konkurransedyktig bil. Så ja, Johan, watch out. Jeg tror det blir hardere bud. Samtidig så kommer Oliver Solberg, og han skal vise hva han er god for. Så det blir et spennende løp. Før så kjempet jeg mot Petter, så det blir kult å få fighte med sønnen. Jeg tror vi kan forvente oss i Høljes at vi skal i alle fall være med og kjempe i toppen, topp tre. Det føler jeg vi bør, eller må. Men vanligvis så kjemper jeg for et mesterskap, og da er det sånn, du går for topp fem, liksom. Nå så går vi all in, og det er seier eller ingenting, liksom. Vi har navnet vår på startstreken, og da skal vi vinne. Kult også at hele HTB Racing skal være med, mange fra Bakkerud Blue. Og så håper jeg det blir en sånn sirkusstemning som bare Høljes skal lage. Det er magisk der.